Hallo? Din dumme, dumme ku! Hæ? Din dumme, dumme ku! Skjønner du ingenting, eller? Skjønner hva da? Du dum, du! Du dum! Hva har jeg gjort nå? Bare hør på meg! Ok, jeg må videre. Du står I veien for meg. Jeg trodde vi hadde fint, jeg. Flytt den feite ræva, ja! Ringer du for å si at jeg har feit ræv, liksom? Hysj! Hysj! Du, hei, ikke kom her og hysj på meg. Mø! Mø! Mø, skjær!